Det produktet vi har bygget, et helt spesifikt produkt for reisebransjen, som heter da Dynamic Ads for Travel. Det er et produkt som jeg vil si antageligvis er det beste reiseannonsørproduktet på markedet i verden akkurat nå. Det er et utrolig kraftig produkt, og det er veldig nytt, og det er noe som jeg tror veldig mange av dere kan få mye ut av hvis dere bruker det på riktig måte. Da. Så da spørsmålet er, hva er dette Dynamic Ads for Travel? Tradisjonelt sett så handlet jo Dynamic Ads om, som du kan huske, retargeting. Du har vært inne og sett et hotell, så kommer akkurat det hotellet inn i newsfeeden i etterkant, ikke sant? Men nå handler det om så mye mer, basert på all den dataen vi har. Så igjen, okay, hva er fordelen med det vi kaller for Dynamic Ads for Travel? Ok, når du kjører en vanlig kampanje, om det er en branding kampanje eller andre ting, så kjører du kanskje, har du en flight en uke, og så må du bytte ut materialer, så er du ferdig da. En av de tingene som er så fint med Dynamic Ads for Travel er at du har skala. Du kan bare si, ok, jeg ønsker å skalere hele produktkatalogen, alle aktiviteter vi har, alle destinasjoner vi har. Du bare putter inn alt sammen, og så basert på hva folk er interessert, så viser vi det produktet, så det er fullt automatisert, og du kan på en måte rette deg mot hele verden. Nummer to er always on, igjen. Du bare setter reglene, sier hvem du vil nå, hva som skal vises når, og så kan du bare kjøre av seg selv, du trenger egentlig ikke å gjøre så mye endringer. Det tredje handler da om cross-device. Så hvis du har vært inne og sett på et hotell på mobilen din, så vet vi at det er samme person, så da kan dynamiske annonser vises på desktop i etterkant. Vi bryr oss ikke om å kjedde booking på den devicen eller den devicen, fordi vi kan tracke folk uansett hvor de er. Og det fjerde er da dynamisk relevant. Så hvis man har sett på et hotell, da, så vil det prisen, den nøyaktige prisen på det hotellet i det sekundet, også kunne feedes inn i den annonsen. Du kan feede inn direkte hvilke datoer som blir sett på, for eksempel for hotellet, og antall personer. Alle sånne spesifikke ting kan dynamisk feedes inn. Da. Så det er ting som kan gjennom hele automatiseres.